Vi er på vei til Kiel, eller Kiel, jeg vet ikke helt hva man sier det. Kiel, som hun er hvertfall. Ja, hun sa Kiel, ja. På da Color Line Kiel-båten. Som dere så, så startet vi da turen med 3 prosekkor og 1 rødvin. Og 1 sånn tapasrett. Så nå har vi egentlig bare spist frem til nå og drukket, og akkurat sjekket inn på lugaren. Hotellet, som jeg sier. Ja, André kaller det. Han har kalt det hotellet hele dag. Og da, vi har ikke prøvd det enda, men det er sånn køyesenger. Så det er en seng, hvis man drar ned den. Og så er det en seng her oppe, når man drar ned den. Og så har vi sitteplass her, som var digg. Og så har vi utsikt ut til barn. Ja, du kan jo filme sånn. Nå så har vi bare fått kommet til rette, og så skal jeg kle meg, fordi jeg håper å svette i den dumme genseren her. Men hva er planen etter det da? Det er middag, 6:00. Og da var det et buffet eller noe sånt. Så jeg får filme det også. Stemmer. Jeg klarte ikke å få ut noe ordentlig lyd. Det var sånn pipen. Da er klokka 8. Vi skal snart bi oss utover mot noe frokost. Vi er vel i Kiel sånn, er det 9:45 kanskje? Og gårsdagen, den var jo så koselig. Som dere så, så spilte vi litt kasino. Spiste også en god sånn buffé-middag. Ja, så gikk vi litt i den shoppinggata, eller som jeg kan kalle det en shoppinggata da, men det er en sånn liten sånn handelsgate her. Det som var litt artig, eller det er jo ikke artig da, men det er at André blir jo veldig båtsjuk. Og så sa foreldrene, og alle de vi er med egentlig, sa at man merker aldri at man er på båt her, for det er ikke noe sjø her med en så liksom stor båt. I går ble det veldig sjø, så han ble jo dårlig, så vi måtte ligge litt i kabinen nå. Men da var det faktisk sånn at jeg overhørte mange som ble
Motsyke. Jeg vet ikke om jeg sa det i går, men vi er her med familien til André. Mora, faren og broren og kjæresten. Så en liten familietur. Hallo. Hallo. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. Got my heart up on my sleeve, can I hide the way I feel when you're next to me, girl? Got the kick in every move, and I fought us like a fool for you, for you. Wish I knew just what it was, but why should I make a fuss? Just stay next to me, girl, next to me, girl. Something special. Dresses in your closet, but you grab them tight. You in love with being modest. You a mood body giving center views. I'm just saying I'm amused, but you ain't even flexing. And you cool, tatted up, cover wounds, different vibe, you know improved. But you ain't even flexing, and you ain't gotta try too hard. Number one fan, your side applaud. Got me think about inside the walls. Words cut deep, it's like a sword. Det har blitt søndag, ny dag. Klokka er snart 9. I går så, ja, vi var jo i Kiel, som dere så, shoppa. Det er jo på en måte det man gjør i Kiel. Og når jeg kom tilbake på båten, så var det drikking på lugaren til foreldrene til André. Og så var vi nede hos kasinoet før vi var på en treretters middag. Det var veldig godt. Og etter det så var vi på show. Og det også var kjempebra. Vi var ikke lov til å filme der, men etter det så endte vi opp på Observation Lounge. Før vi da dro opp på den klubben da. Dansa litt, og så la vi oss. Nå skal vi egentlig bare pakke, og så spise litt før vi kjører hjemover. Jeg tror kanskje vi avslutter den videoen her. Håper det har vært artig å følge med på en Kiel-tur. Jeg hadde aldri vært på Kiel-båten før, men det anbefales.
det jeg på en måte skulle ønske var litt annerledes på, en, på den Kiel-turen her da, det at man hadde en hel dag I Kiel. Man får jo bare 4 timer. Så rekker man jo bare å komme seg til det shoppingsenteret og gå innom butikkene på en måte. Jeg kunne gjerne tenke meg å se litt mer rundt I Kiel også. Så vi pratet om det I går, at vi kunne gjerne vært her liksom mye lenger. Og så heller vært I Oslo senere da. For nå vi I Oslo klokka 10, så det jo ganske tidlig. Så ja. For noen så holder det jo med 4 timer, sånn som foreldren til André som gikk tilbake etter en time. Men for oss ungdommene så holder det ikke det. Men ellers, en flott tur. Så husk å like videoen og abonner på kanalen. Takk. Takk. Takk, sier jeg. Ja.